gå. God tur over fjellet til Fyrer. Og ta det med ro nå. Ta det pent. Ikke tramp hverandre ned. Tida deres begynner ikke å løpe før dere passerer startstreken. Ta det pent nå, så slipper vi stavbrekk og tryning til å begynne med. Og god tur over fjellet. Dere får en flott tur, og ta med dere en ekstra deltaker til neste år. Så får vi et enda flottere løp med enda flere som kan nyte den fantastiske stemningen som er her nå. Så etter hvert når dere begynner å kjenne at det bytter imot, så kan dere trene enda litt mer til neste år og få med dere en kompis. På Jansverk kommer de første. De starter det. Det er 10 minutter. Heia, heia, heia! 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 Er Laura han nummer 2? Nei, det var hele. Hæ? Ikke han gjorde hele. Men han representerer Sendoen. Men det er tydelig, det er som ikke tydelig. Han var som ikke oppdragsført. Det var ikke hovedgården, ja. Jeg tror det var tar en moro. Han fikk han det gjøre. Vi skal gå eller Hovedgården er veldig godt med det, så det kan bare nummer 2. Heia, heia! Heia! Heia, heia! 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 Kommer noen? Ja. Og han sier Flora. Ja, det er det.